Dava på norsk. Bismillahirrahmanirrahim. I Allahs navn, den mest barmhjertige, den evige nåderike. Rabbi sharli sadri, wa yassir li amri, wa uhlul uqdatal min lisani, yafqahu qawli, som betyr, ja Allah, utvid meg bristet mitt, og lett min oppgave for meg, og fjern hindringen fra min tale, så de kan forstå hva jeg sier. Pest i tiden før og koronavirus i nåtid. Bismillahirrahmanirrahim. I Allahs navn, den mest barmhjertige, den evig nådrike. Fortalt av Saud radiyallahu anhuma. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa, «Hvis du hører om et pestutbrudd i et land, ikke gå inn i den. Men hvis pesten bryter ut et sted mens du er i den, ikke forlat dette stedet.» Sahih al-Bukhari nummer 57-28, bok 76, hadith nummer 43. Når profeten sallallahu alaihi wasallam snakker om at en ikke skal gå inn i et land der det kan være fare for at du kan bli smittet av virus eller pest, det vil si at vi må gjøre vårt beste i å beskytte oss selv mot virus, pest og alt annet som kan forsake skade eller i verste tilfelle død. Og når profeten sallallahu alaihi wasallam snakker om at en ikke skal forlate stedet der virus eller pest bryter ut, vil det si at da må alle den som er smittet holdes i karantene og samlet ett sted, med tanke på at de ikke skal forlate stedet i fare for å smitte flere mennesker. Og nå, en hadid fra tiden til sahaba Umar bin al-Khattab, når en pest brøt ut i hans tid. Fortalt av Abdullah bin Abbas, Umar bin al-Khattab dro til Sham, og da han nådde Sarg, møtte kommandantene for den muslimske hæren, Abu Ubaidah bin al-Jarrah, og kameratene ham og fortalte at en epidemi hadde brutt ut i Sham. Omar sa, «Rop for meg på de tidlige utvandrerne!» Så Omar spurte dem, konsulterte dem og informerte dem om at en epidemi hadde brutt ut i Sham. Disse menneskene var forskjellige i sine meninger. Noen av dem sa, «Vi har kommet ut med et formål, og vi tror ikke det er riktig å gi fra seg det.» Mens andre sa til Omar, «Du har sammen med deg andre mennesker og ledsager av Allahs sendebud, sallallahu alaihi wasallam. Så ikke råd til at vi tar dem med til denne epidemien.» Omar sa til dem, «Forlat meg nå.» Da sa han, «Rop på Ansar for meg.» Jeg ropte etter dem, og han konsulterte dem, og de fulgte utvandrernes vei og skilte seg ut som de gjorde. Han sa da til dem, «Forlat meg nå og la til. Kall etter for meg de gamle Quraysh-folket, som emigrerte i året for Mekka-erobring.» Jeg spurte dem, og de ga en enstemmig mening og sa, «Vi anbefaler at du skal komme tilbake med folket og ikke ta dem til det stedet av epidemien.» Så Omar kunngjorde, «Jeg skal ri tilbake til Medina om morgenen, så du bør gjøre det samme.» Abu Ubaidah bin al-Jarrah sa til Omar, «Løper du fra det Allah hadde ordinert?» Omar sa, «Ville noen andre sagt noe slikt?» Abu Ubaidah svarte ja. «Vi løper fra det Allah hadde ordinert til det Allah har ordinert. Er du ikke enig at hvis du hadde kameler som gikk ned i en dal, med to steder, en grønn og den andre tørr, ville du beite dem på den grønne bare hvis Allah hadde ordinert det, og du ville beite dem på den tørre bare hvis Allah hadde ordinert det?» På den tiden kom Abdurrahman bin Auf, som hadde vært fraværende på grunn av en jobb, og sa, «Jeg har kunnskap om dette. Jeg har hørt Allahs sendebud sallallahu alaihi wasallam si, hvis du hører om det, et utbrudd av pest eller virus i et land, ikke gå til det. Men hvis pesten bryter ut i et land hvor du bor, ikke løp fra den.» Omar takket Allah og kom tilbake til Medina. Sahih al-Bukhari nummer 57-29, bok 76, hadith nummer 44. Til slutt har jeg noen korte hadith fra profeten sallallahu alaihi wasallam, fortalt av Abu Huraira radiyallahu anhuma. Allahs sendebud sallallahu alaihi wasallam sa, «Verken den falske messia, ad-dajjal eller pest vil komme inn i Medina.» Sahih al-Bukhari nummer 57-31, bok 76, hadith nummer 46. Fortalt av Anas bin Malik, Allahs sendebud sallallahu alaihi wasallam sa, «Død fra pest er martyrdød for hver muslim.» Sahih al-Bukhari nummer 57-32, bok 76, hadith nummer 47. Fortalt av Abu Huraira, profeten sallallahu alaihi wasallam sa, «Han, en muslim som dør av en magesykdom, er en martyr, og han som dør av en pest er en martyr.» Sahih al-Bukhari nummer 57-33, bok 76, hadith nummer 48. Fortalt av Abu Huraira, «Jeg hørte Allahs sendebud sallallahu alaihi wasallam si, det er helbredelse i svart spisskummen, for alle sykdommer unntatt døden.»
Sahih al-Bukhari nummer 5688, bok 76, hadith nummer 11. Fortalt av Abu Huraira, profeten sallallahu alaihi wasallam sa, «Det er ingen sykdom som Allah har skapt, bortsett fra at han også har skapt dens behandling.» Sahih al-Bukhari nummer 5678, bok 76, hadith nummer 1. Konklusjonen vi kan trekke fra den siste hadith jeg fortalte er at Allah azawajal har ikke skapt en sykdom med mindre han har skapt dens behandling. Men vi har ikke kommet så langt i utviklingen og forskningen med tanke på behandling på alle sykdommer som finnes på jordkloden. Men vi kan gjøre vårt beste på å ikke spre smitte videre eller bli smittet. Helse Norge anbefaler noen råd og tiltak for dette. Hvordan forebygge smitte? Smittemåten er hovedsakelig dråpe- og kontaktsmitte som for andre koronavirus. Men man har også påvist virus i avføring. Kunnskap om smittevei er imidlertid begrenset siden dette er et nytt virus, så egenskaper til nært beslektede koronavirus legges til grunn for rådene. Koronavirus smitter som ved forkjølelse og influensa ved at virus overføres fra luftveien hos en syk person på tre måter. Gjennom luften ved at den syke nyser eller hoster slik at viruset pustes inn eller kommer i kontakt med slimhinnen i øynene. Nese eller munn hos personer som står i nærheten. Ved direkte kontakt. Når den syke har fått virus på hendene og overfører det ved kontakt med andre som igjen via hendene bringer det i kontakt med slimhinner i øynene. Nese eller munn. Ved indirekte kontakt. Når viruset har blitt overført til inventar, gjenstander eller kontaktflater, for eksempel dørhåndtak, tastatur, telefon og lignende, gjennom nys og host eller ved at en syke eller andre har hatt virus på hendene og andre kommer i kontakt med gjenstandene. Håndvask. Vask hendene ofte og grundig med såpe og vann, særlig etter hosting, nysing, etter toalettbesøk, før tilberedning av mat, før måltider, etter kontakt med dyr og ellers ved synlig skitne hender. Det anbefales å vaske hender når man kommer hjem etter å ha vært ute blant folk. Hånddesinfeksjonsmiddel håndsprit virker mot koronavirus, og er et godt alternativ dersom håndvask ikke er mulig. Men husk at dersom hendene er synlige skitne eller våte, har dette redusert effekt. Da bør hendene rengjøres med såpe og vann. Hostevaner. Unngå å hoste eller nise direkte på andre. Tilstrebe å hoste, nise i et papirtørkle som kastes etterpå, eller i albuekroken dersom du ikke har papirtørkle tilgjengelig. Verdens helseorganisasjon har lagt frem retningslinjer for å beskytte seg mot virus som er som følger. Rengjør ofte hender ved å bruke alkoholbasert desinfeksjon eller såpe og vann. Når du hoster og niser, dekker du munnen og nesen med bøyde albuer eller papir. Kast øyeblikkelig papiret og vask hendene. Unngå nærkontakt med alle som har feber og hoste. Hvis du har feber, hoste og pustevansker, bør du søke medisinsk behandling tidlig og dele tidligere reisehistorie med helsepersonell. Forbruk av rå eller underkokt animalsk produkt bør unngås. Rått kjøtt, melk eller dyreorganer bør håndteres med forsiktighet for å unngå kryskontaminering med ukokt mat, i enhold til god matsikkerhetspraksis. Som et generelt råd vil alle infeksjoner bør syke personer holde seg hjemme og ikke komme på jobb, studiested, skole eller barnehage. Og vi som muslimer må be bønn salah 5 ganger om dagen. Og for å be må vi opprettholde wudu, som er en veldig bra tiltak med å forebygge smittetiltak. Og du som har trodd, når du reiser til bønnen, vask ansiktene og underarmene til albuene og tørk over hodene og vask føttene til anklene. Sura Al-Maida kapittel 5 vers 6. Å vaske ansikt, armer, inkludert hender og føtter er delen av vodoritualet. Å utføre dette ritualet før de obligatoriske 5 daglige bønnene, betyr at vi allerede tar oss av å vaske hender ofte. Vask før sengetid. Bortsett fra dette anbefalte profeten sallallahu alaihi wasallam også utføre wudu før vi legger oss for å sove. En hadith sier, «Hver gang du legger deg, utfør vaskevedlikehold som lik den før bønnen.» Sahih al-Bukhari nummer 247. Selv når vi våkner må vi vaske hender. Fortalt av Abu Huraira, profeten sallallahu alaihi wasallam sa, «Når en av dere våkner fra søvnen, ikke la ham dyppe hendene i fartøyet før han vasker dem 3 ganger.» Sannelig, han vet ikke hvor hånden hans har tilbrakt natten.
Sahih al-Bukhari nummer 160, Sahih al-Muslim nummer 278. Vi bør be for alle våre brødre og søstre som er i krise på grunn av utbruddet av koronavirus. Og vi bør ta alle forhåndsregler for å redde oss selv. Et av de viktigste trinnene ved å gjøre det er å holde hendene rene, noe vi automatisk vil gjøre hvis vi bestemmer oss for å følge profeten sallallahu alaihi wasallams sunna. Følgende er noen dua som du kan lese for å beskytte deg mot utbruddet sammen med andre sykdommer. Når du hører et tilfelle av koronavirus eller ser de rammede på TV, kan du lese følgende dua. Alhamdulillahi alladhi afani mimmab talak bihi wa fadalni. Ala khatirim mimman khalaka tafdila. Som betyr, all ros er for Allah, som reddet meg fra det han har plaget deg med, og favorisert meg mer enn mange andre han skapte. Følgende dua for å forebygging av alle sykdommer. Allahumma inni audu bika min al-barsi, wal-januni wal-juzammi, wa min al-sayi al-laskam. Som betyr, å Allah, jeg søker faktisk tilflukt hos deg, fra leukoderma og galskap og sinnssykdom og spedalskhet, og alle dårlige sykdommer. Amin. Med dette så takker jeg for meg inntil videre. Vakhiru davan alhamdulillahi rabbil alamin. All lovstanger og takk til Allah, universets herre. Amin, ya rabbul alamin.